Hallo folkens, hjertelig velkommen til en ny video. Vi skal ta oss og starte av denne videoen her på riktig måte. Følg med her nå. Ja, venter på godlyden folkens. Venter på godlyden. Let's go. Vi er tilbake med en helt ny video, og dere har mast i kommentarfeltet om jeg kan ta og spille House Flipper. Og selvfølgelig, det kan jeg ta og se, for jeg hører på dere seere, jeg bryr meg om dere seere. Så derfor så er vi tilbake her inn på House Flipper. Jeg har sett på litt på The Filler, som er en ny serie på Frozen District Original, som jeg tydeligvis i spillet her. Så jeg skal ta og gjøre en spesiell jobb i dag, for jeg fikk en telefon i går. Og bare sånn, yo, halla kis du, jeg har et hus her som kan være snill og puste i år sin, please. Budgett mitt er på det her, så vær så snill, det er et sykt fett hus. Så jeg tenker sånn, ok, greit, det kan jeg ta oss gjøre. Så jeg skal ta og dra til stranda, dra helt til strandlinja, så der må jeg kjøpe seg det fete huset som er her. Nei, men du skal da ta og starte et helt nytt eventyr, så selvfølgelig jeg skal ta og akseptere dere oppdraget her. Altså, jeg skal selvfølgelig ta og hjelpe dem det beste jeg kan med å få en helt ny start. Så før vi tar og beveger oss videre, så må du ta og huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Gjør det med eneste gang, og vær snill, legg en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes. Join ned Discord-gruppa mi, vær snill, ta og gjør det. Følg meg også på Instagram, det må du ta og huske å gjøre, og så må du også ta og huske å følge meg på Snapchat. Her har du ikke Instagram min, så da så følg med en eneste gang, så blir jeg utrolig glad. Og husk også, like videoen. Så da har vi ankommet huset, og jeg må virkelig si at ok, det er virkelig en god del ting som gjenstår her, altså. Først det jeg gjør er egentlig bare å ta oss og rydde opp alt det der trashet som er rundt her. Det kan vi også ta oss og vente litt trening med. Skal vi se, her er også en inngangstør som er inn her. Og så har vi denne ugress som vi har her på, skal vi se, på inngangen her nå. Det er ikke så veldig nice. Det er faktisk veldig, veldig stygt. Spesielt også når det er så nærmest strandene som det her. Veldig fint hus da, det er så absolutt. Men jeg lurer på, var det her under, var det det som var garasjen? Nei, var det det som var på inngangen, eller er det her som inngangen? Ok, I don't really know, men vi føler å få se. Se her da. Det var da voldsomt også. Ok, ljus, skal vi se. The living room is definitely missing something. Jeg tenker det, en TV. Altså, dama, kjæringa, vil ha en TV, mens mannen vil ha hva skal jeg si? Han vil ha en fireplace. Jeg tenker TV. Jeg tenker TV uten tvil. Let's go. Så da bare kjør på. Bare selg det alt jeg kan ta oss og selge, si. Jeg vet ikke på hva jeg egentlig kan ta oss og selge. De vil jo ha det meste, men det kan godt være at det er både det som er budsjettet dem også. Så da er det fint. Hvis de vil at jeg ikke skal selge det, så gjør jeg det heller ikke. Men da får jeg egentlig bare ta det supermoppen min, som jeg liker å kalle det. Og så får jeg bare gå litt rundt, og så får jeg bare rett og slett også rydde opp det der griseriet. Det der skittende folkene som jeg bodde her forrige gang. Clean the window. Det kan jeg ta oss og gjøre. Ta det der supermoppen min og vaske den helt ren. Samme skal ta oss og gjøre her. Det er et eller annet bare å spille her, men han liker tydeligvis ikke å ha rene vinduer. Noen plasser, noen hus, leiligheter, uansett på hva det er, alltid så er det skittende vinduer. Ok, clean window. Sånn, vet du. Da ble jeg rent opp, folkens. Da ble jeg veldig rent opp her også. Der har vi selvfølgelig noen finere greier. Så hvis du tar og åpner menyen her, så har vi selvfølgelig muligheten til å kjøpe TV, Atom Chandelier. Ok, jeg tenker at vi kjører på med en i... Det er veldig med hvitt her, så jeg tenker at vi skal kjøre vipp og vipp og vipp. Men vi kan ta oss og kjøre den opp her. Jeg ser vi har en allerede her nå, og vi har flytten. Det kan vi ta oss og gjøre. Det er litt fint hvis du har den over spisebordet, tenker jeg. Og så har vi den her igjen over stua. Det gir litt mer fine romfølelse, man kan si det sånn. Turn lights on. Der da, nydelig. Men problemet her er at den her er jo lys. Den her er jo kald, og den her er varm. Så det er ikke så veldig bra. Men kanskje det er det jeg ønsker? I don't really know. Skal vi ha den til? Seriøst? Kødde? Da kan vi ta og kjøpe den og henge den opp her da. Sånn. Nei, vet du, da håper jeg de er fornøyd. De er veldig fornøyd, og så skal vi selvfølgelig ha en sånn TV-corner-greier. Oransje, det skjer overhovedet ikke at vi skal ha den i oransje. Glem det. Ha det vekk. Den skal selvfølgelig ta oss og bli i hvit. Eller vi kan ta oss og mixe den som denne her, da. Det kan jo også være ganske fint. Skal vi se om vi skal ha den her eller her. Jeg tenker vi går uten tvil for her, da. For der var litt med tightere plass. Det var ikke så veldig mye plass der. Sånn. Der. Og så er det bare flytten. Akkurat inn på hjørnet her nå. Nydelig. Så kan vi ta oss og kjøpe The Filler. En, som vanlig. Der vet du, The Flower Pot. Hvor kan vi ta og sette den? Det er litt rustikk å kanskje ha den i hjørnet, så må det absolutt alle sammen bruke å ha den. Og så kan det jo være ganske fint også å ha enda en. Åtte her, tenker jeg. Pent. Veldig, veldig pent. Og så skal vi selvfølgelig ha carpets.
Den kan vi da ha i closet. Det er blått, ikke sant? Det er blått her. Ok, det er litt mørkere her nå, så kan du kjøre på med å ha den i blåfarge her også. I don't really know. Det kommer ikke til å bli så veldig fint her da, spør du meg egentlig, men... Ja, ja, det er ikke jeg som bor her for å si det sånn. På kjøkkenet kan du også få teppe. Sånn. Veldig nice. Veldig fint. Også er det selvfølgelig lov til å rette bordet også, he? Det er jo selvfølgelig lov. Kult! Da har vi gjort det. Budsjettet er fortsatt på 40.000. Skal vi se. Chandelier with bulbs, vet jeg... Åja, vi skal selge den, ja. Ah, ok. Damn, vi skal selge de stygge tingene som vi har her. Skjønner, og derfor to stykker, ja. Ok. Nei, men da, det blir jo veldig mye penere å ha den over der, og så kan her være for eksempel i midten her, sånn. Mye penere. Mye finere lys. Absolutt. Mye finere lys. Kult. Skal vi se inn her da, om vi har noe spesielt her. Har vi selvfølgelig bade. Det er ikke noe vi kan ta oss gjøre her. Nei, veldig fint badekarl faktisk. Veldig tight det der da, men det er rett. Re opp senga, det er jo også en veldig fin ting å gjøre, spesielt for å være hyggelig. Og det kan jeg. Jeg kan så absolutt være hyggelig, så hyggelig som overhovedet mulig. Der. Det er pent da. Det er veldig pent. Jeg har fortalt 40.000 igjen. Så skal vi se hva de har mer lyst på. Har de muligheten, så kan jeg ta så klipp planen av oss. Men det kjeder ikke som jeg har muligheten til. Men jeg er litt spent på hva som unner her, da. Jeg er veldig spent på å se på hva som unner her også. Så vi kan enten ta og ha en sauna, en bathroom. Eller ha en garasje. Altså, jeg tenkte at nå har vi gjort hennes ønske med å ha en TV opp. Da kan vi ta oss gjøre hennes ønske gangen her med å ha en garasje her. Det er jo veldig fint å ha en garasje under her, så han kan mekke på biler hvis han har en bil, og den blir ødelagt, og så videre, og så videre, og så videre. Ok, så da er det bare å fjerne alt det andre stasje her nå, og så er det bare å komme godt i gang her nå. Skal vi se. Enkelt og rett. Fort gjort. Veldig, veldig fort gjort også. Det er ikke alle trasje som er bort, ser jeg. Det er fortalt litt som mangler, men det er også veldig greit, siden det er et veldig stort rom. Så vi kan ta oss og vaske alt sammen. Skal vi se her nå. Der, ja. Jeg tenker at her er jo perfekt, da. Her er perfekt. Nydelig. Fjernet det og fjernet det, og da har vi nesten tatt alt sammen. Vi har litt sånn dørt igjen, som er... I don't really know. Hvor er den, egentlig? Skal vi på litt lys her, da? Det er jo fint, da. Boy, object 3 stykker. Nydelig. Og da skal vi ta oss og kjøpe en stol. Den skal vi selvfølgelig ha i svart. Jeg tenker ikke å ha noe hvit stol, ass. Ikke på gæren, ikke på noe sånn... Ikke i en garasje. Det kjente å være helt fatalt. Der, drill, den kan vi ta også ha her nå. Og så skal vi se hva er det vi har. Vi skal ha en enda, den kisten her er gæren, den er clean gæren nå. Og så skal vi selvfølgelig ha en thrash bin. Som vi skal da ha, kan noen gjøre det, kan ikke det? Oh shit, det kanskje skal vi ta her, hva er den? Sånn. Ok, kult. Og inn her så kan jeg ikke gjøre noe mer. Nei, men rett, det er faktisk ganske greit også. Men jeg tenker at vi kan jo til å være litt hyggelig og kjøpe enda mer. Enda mer lys til dem. Hvis jeg tar oss og finner dere lysene som skal ta oss og være her. Det er litt... Jeg er litt husker på hva den heter. Den heter noen Florence... Florence Light. Der vet du, der har vi en. Så da kan vi sette opp for eksempel lys her. Og enda et lys... Skal vi se... Der nå. Så gir det litt mer garasjefølelse. Og så er det faktisk muligheten til for å se ting her i garasjen nå. Og det er jo en ganske så greie ting å gjøre da. Å se. Spesielt i en garasje. Kan vi bare være så... Ok, kan vi gjøre det? Sånn ja, nice! Alright, good shit! Veldig, veldig good shit. Og den kan vi da også ha, den plasser vi... Her. Og den... Over... Der. Tenker jeg at her igjen er pen å ha... For eksempel... I don't really know. Vi kan selge den faktisk, skal vi gjøre det? Selge den her? Nei, vi kan ikke selge den her. Nei, men... Det er bare vanskelig. Det er ikke hver enkelt, si. Nei, vet du. Da skjer man i alle fall noe da. Så det er jo greit. Veldig, veldig greit. Og siden vi har fortsatt lite budsjett, så kan vi jo selvfølgelig også ta oss og... Skal vi se, hvis vi går på walls her nå, så kan vi jo ta oss og være så hyggelig og sette opp selvfølgelig noe... Decoration da. Hvor har vi decorations hen? Decorations, og så har vi... I don't really know. Hva skal vi ta og sette opp her da? Mirror. Retro. Skal vi sette opp et bilbilde? Det kan vi ta oss gjøre. Et fint bilbilde av en bil som gir litt mer garasjefølelse her. Sånn. Så kjører det som en garasje. Kult. Veldig, veldig stilig. Og da tenker jeg at det er faktisk that's it. Det er ikke noe mer enn det. Og det var det. Everything done. Og da var liksom huset gjennomført. Nice. Full for jobben. Let's go. Complete. Og så fotograferer han det. Før. Etter. Ganske greit. Og så før. Etter, rydde opp pent, akkurat som jeg vil ha det. Og før, og etter. Perfekt, kult.
Så det var et kjempeartig oppdrag, utrolig kult også å være i Sunset Bay og oppgradere husene som er der. Jeg håper virkelig du også likte videoen. Hvis du gjorde det, så ta gjerne legge en stor tommel opp til gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes, og ta gjerne også abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så er vi snart tilbake igjen med et nytt oppdrag i Sunset Bay. Ok, ha det.